I organisk kjemi er det et mål i læreplanen, blant annet at dere skal kunne en del reaksjonstyper. Dere skal kunne si hva substitusjon er, addisjon, eliminasjon, hydrolyse og kondensasjon, og gi noen eksempler på sånne reaksjoner. For de tre øverste så skal dere også kunne si noe om mekanismene for reaksjonen, altså hvilke bindinger er det som brytes, og hvilke er det som dannes, og hva gjør bindingselektronene når disse reaksjonene skjer. Så i denne her lille serien med skjermvideoer så skal vi prøve å gå gjennom disse tre mekanismene. Og da begynner vi med det som er utgangspunktet for mange reaksjoner. Det er substitusjonsreaksjonen. Å substituere betyr å bytte ut noe. Så det som skjer i en substitusjonsreaksjon er at et atom eller molekylgruppe i et større molekyl byttes ut med noe annet. Og det vil typisk være i, når vi snakker organisk kjemi, for eksempel at i et alkan som metan, CH4, så kan ett av hydrogenene byttes ut med et halogen, som for eksempel klor, eller brom, eller jod. Da blir det jo CH3 igjen, pluss det kloret som er satt inn. Og det vi ender opp med i tillegg er at H-en fra metanet slår seg sammen med det andre kloratomet, altså får vi HCl, altså saltsyre. Poenget nå er altså hva skjer, hva er mekanismen her? Dette er en reaksjon som er vanskelig å få til, den er tøff, fordi at bindingene i metanmolekylet er veldig sterke. Så vi må trå til med litt kraftige virkemidler her. Mekanismen. Her går det med det første trinn i mekanismen går ut på å danne det vi kaller frie radikaler, som er reaktive produkter. De to kloratomene henger sammen med en kovalent binding. Hvis vi utsetter den for UV-stråling, som er ganske tøft, det er lys med mye energi, så kan vi få delt opp den bindingen her, vi kan få spaltet klormolekylet på en sånn måte at ett av bindingselektronene går til det ene kloratomet, og det andre bindingselektronet går til det andre kloratomet. Og det vi ender opp med da er to kloratomer, og så har vi fått hvert sitt av bindingselektronene. Og da ligger disse her bindingselektronene her som helt enslige, uparede og ubundne elektroner, og det er jo det vi kaller frie radikaler. Det er veldig, veldig reaktive greier. Det er ingen elektroner som liker å ligge der og være helt alene. Så disse her atomene her, med sitt frie elektron, altså de frie radikalene, vil finne et eller annet i miljøet å reagere med, sånn at de slipper å være så alene. I det miljøet her så er det ikke så mye annet å finne enn metan, CH4. Så når dette her klorradikalet finner seg i et metan, så ser det frie elektronet at her er det noe som jeg kan forsyne av, her kan jeg hente meg en H som har med seg et elektron, og så slipper jeg å være radikal lenger. Og da spaltes en av bindingene her mellom C-en og H-en på samme måte, sånn at ett av bindingselektronene går til karbon, ett av bindingselektronene blir med hydrogenet, og så slår det elektronet seg sammen med det frie elektronet der, og så får vi en ny elektronparbinding. Da ender vi opp med det første, HCl, som er et av de nye molekylene vi får dannet fra den bindingen der. Og så får vi da dannet fra metanet, når vi sitter igjen med der, er CH, og så har vi en prikk der som er det siste elektronet herfra.
Da ser du at det vi har fått dannet nå er et nytt radikal, CH3-radikalet. Og det er jo like reaktivt som alle andre radikaler. Sånn at når det CH3-radikalet finner seg noe å reagere med, så vil det gjøre det. Så da vil den kunne finne seg et nytt klormolekyl. Sånn. Da angriper det frie elektronet bort her. Da spaltes den bindingen der, og så får vi en ny binding mellom karbonet her og det kloratomet. Så har vi fått dannet CHHH, og så har vi fått dannet en ny binding derfra til klor. Og i tillegg så har vi fått et nytt klorradikal. Og det dere sikkert ser da er at da har vi satt i gang en kjedereaksjon. Vi lager nye radikaler hele veien. Og hver gang et nytt radikal reagerer med et molekyl, så får vi dannet enda et nytt radikal som reagerer videre. Før eller senere så ender vi opp med at et metanradikal finner seg et klorradikal og reagerer med det. Ja, CH3. Da får vi CH3Cl her også, og da har reaksjonen stoppet. Da har vi brukt opp alle radikalene. Men frem til da så har vi ikke en kjedereaksjon som rusler og går av seg selv. Så hvis vi slår sammen alle disse her, lager en slags nettoreaksjon av alt jeg har skrevet over her, så kan det oppsummeres som at CH4 reagerer med klorgass, klormolekyler, under påvirkning av UV-stråling, og vi får laget CH3Cl, altså klormetan, og HCl, saltsyre.